helt siden jeg var lite. Jeg lengter etter å gå i dine fotspor. Bak deg på stien. Nå har jeg kommet hjem igjen for å bli med deg på en ny vandring. For å forstå mer av hvem du er. Følg fotsporene mine i ett år, sa du. Da vil du forstå. Ser deg om, så får du en følelse av at du er liten i en stor verden.